Programmet presenteres av Thon Hotels. Frisk Forsikring. IFAS Sport AS. Og Milano Pro Sport. Thea Elise Holte, også hun fra Asker Turnforening, her i ring. Det ble tredjeplass på Thea Elise i ringprogrammet. Og Thea Elise ble også nummer tre i mangekampen. En flott prestasjon av den unge jenta som også er førsteårs senior. Full kontroll på Thea Elise i hennes ulike kast med ringen. Og hun avslutter med en nydelig piruett til gulvet. Veldig bra prestasjon av den unge Asker-jenta. Programmet presenteres av Thon Hotels. Frisk Forsikring. IFAS Sport AS. Og Milano Pro Sport.